Det er fullt mulig å få deltakerne til å betale en deltakeravgift på et kurs når de melder seg på. Det krever et par ting. Det er at du, eller organisasjonen som setter opp kurset, har en brukerstedsavtale med Bypass. Og deretter så må vi bare velge hva konto og sette en pris på kurset. Det gjør vi enten når vi oppretter kurset, eller ved å gå inn på blyanten, altså redigere et kurs som vi allerede har opprettet. Vi går inn på påmelding og betalingsinformasjon, og starter med å sette en pris. I dette tilfellet så skal jeg betale 100 kroner for å være med på kurset. Deretter så må vi selvfølgelig ha på en arrangør, og det er den arrangøren her som må ha en brukerstedsavtale med Bypass. Når vi da huker av på online betaling at vi skal ha det, så får vi opp konto og kan velge en konto vi skal ha pengene inn på. Her får vi kun opp de kontoene som er lagt inn i brukerstedsavtalen med Bypass. Så i det tilfellet her så er det én konto. Huker av den, tar ned og trykker lagre. Og da må deltakerne betale 100 kroner når de skal melde seg på kurset.